Han pusher ballongen. Pusher ballongen. Incendiary. Få backup nå. Jeg går opp til A. Flashbang. Ja, åh, det kommer han, kommer han, kommer han. Grenade out. Grenade out. Throwing a grenade. En lastebil og en mot toilet. Ja, det er en på lastebil. Jeg tror han er 18 da. To mot toilet, to! En til. En til der tror jeg kan hende. Åh! Jeg har bombe. Miste bananen. Toilet. Bare gjør det, ha det. Satan! Oh, ace! Jævlig bra.